Velkommen skal du være, min damer og herrer. I dag har jeg en helt spesiell video til deg. Og jeg skal faktisk gjøre noe jeg gleder meg skikkelig lenge til. Og håper på, jeg var så nervøs, jeg var så usikker på om det faktisk var kommet noen brev. Men det er det faktisk, det er kommet masse brev. Og i dag skal jeg åpne det og shoutout til alle dere som har sendt brev. Så lenge det står navn på det, det er veldig viktig. Så det jeg egentlig kanskje begynner med er å sette i gang med en gang. Jeg skal begynne med dette brevet her. Det er fra, det står ikke noen adresse, men det er et lite søtt brev. Veldig søtt, veldig koselig. Som sagt, veldig søtt, veldig koselig, veldig lite. Jeg gleder meg til å begynne med å åpne. Vi bare setter i gang. Det er så, jeg er skikkelig spent på hva det faktisk kan være. Den er litt hard, den kjennes litt sånn, se her, her er det først og fremst, det harde, det er en liten Lego-karakter. Se her, en liten Lego-karakter. Veldig søtt, veldig kult, dritkult. Sånn, og så er det også et brev. Det er shoutout fra, eller til, Danny Soverud. Han har også tegnet og skrevet, hei Janacho, jeg håper du vil gi meg en signering, og så har jeg en flott tegning her. Jeg tror du ser det, ja, dere ser det. Og så er det en adresse her da, som jeg skal sende til. Tusen takk for det, Danny. Veldig snitt av deg, veldig hyggelig. Så er det neste brev fra Daniel Gjelseth. Eller stort brev. Det er portokontrollert, faktisk, så det er jeg veldig spent på hva det kan være. Ok, så ser vi i gang. Oi, her er det faktisk et langt håndskrevet. Nei, ikke håndskrevet, maskinskrevet brev, og et mindre brev også. Der er det et lite brev som han vil jeg skal signere på. Veldig snitt, veldig hyggelig. Det skal du få. Skal se, er, han har til og med lagt med et lite ark. Det er pro, altså, det er rutta, det er akkurat sånn det skal være. Yes, den skal du få. Du skal få den tilbake. Så har han også lagt med en tegning av sin egen logo, tror jeg. Dette kan være. Og Ford Farmers står det på den. Og så er det forskjellige versjoner av den. Veldig kult. Innmari stilig. Veldig kult. Tusen takk for det, Daniel. Det setter jeg veldig stor pris på. Han begynner med et utrop til Four Farmers. Det har du fått det. Et utrop til YouTube-kanalen Four Farmers. Veldig kult. Det er brev. Det er første gang jeg har gjort sånne videoer som det her, så jeg aner ikke hvordan man egentlig gjør dem. Jeg bare prøver. Men du skal i hvert fall få en shoutout. Du har i hvert fall fått en shoutout, og du skal få en signering. Selvfølgelig. Der. Viktig. Helt riktig. Sånn. Skal vi se. Da var det egentlig bare å legge fra seg den. Så er det fra Jonas. Det er kult. Det er et lite brev som er ekstremt godt teipet igjen, så dette blir veldig spennende. Da kommer den. Klager det, Jonas, men jeg ødelegger den ekstremt godt teipet igjen. Konvolutten din. Sånn. Her er det. Veldig spent. Innmari spent. Få se hva det er som foregår. Til Alacho. Hei, elsker videoene dine. Du er best. Kan du lage mer Minecraft-videoer, please? Postboks, yeah, Alacho, kan jeg få autograf, hilsen Jonas. DxRacer, stol, tegnen, og så sånn ser brevet ut. Det er mye brev, masse brev å gå gjennom. Her vet du. Sykt kult, Didrik. Det setter jeg pris på. Se på den kule tegningen fra Didrik. Veldig kult. Shoutout til Explosion Gamers. Takk for det, veldig kult. Her er det brev fra Stellan. Der er brevet fra Stellan. Jeg prøver å åpne det. Åh, jeg åpner helt feil vei. Jeg er ikke vant til å åpne den veien, det er krise. Vi skal se hva Stellan har sendt. Han har lagt en tegning. Se, så kult. Det ser akkurat ut som meg, det ligner skikkelig. Dere ser det, ikke sant? Det er helt clean likt. Og så er det også et brev. Vi skal se. Hei, Håvard. Mitt navn er Stellan. Jeg driver kanalen Falcon Norsk og er en del av Nordic Open-nettverket. Jeg er stor fan. Lagde en tullete tegning. Hilsen Stellan. Så, shoutout til Falcon Norsk. Tusen takk for brevet. Tusen takk for tegningen. Innmari kult. Så kult! Han har lagt en tegning! Se så stilig! Se så kult! Fett! Og så er det et langt brev. Det kan jeg særlig ikke lese opp akkurat nå, men det er veldig langt. Se, det er langt skrevet for hånd til og med. Tusen takk for det. Kan du shoutout meg på Instagram? Det shoutouter deg her i stedet. Tusen takk, BenBrede03. Her er brev. Og jeg tror det var frimerket her oppe her også, var det det? Skal vi se. Der er frimerket. Og det er fra Robert. Men det var ikke noe. Var det noen konvolutt oppe her? Nei, det var ikke det. Så kult! Se på tegningen! Det er så stilig! Til Håvard Alacho. Jeg vil gjerne ha autograf tilbake. Jeg vil ha shoutout på kanalen din. Fra Robert.
Instagramen hans er robertracer04. Så sjekk den gjerne ut, folkens. Men jeg har ikke noe adresse tilbake. Jeg har lagt show on the game. Se så kul der. Åh, herregud, jeg tenker den. Men jeg har ikke noe adresse tilbake, så da får jeg ikke sendt deg noe svaret. Men hvis du sender meg et nytt brev med adressen din, så skal du få brevet tilbake, Robert. Jeg sparer på frimerket ditt, så du kan bare, hvis du bare sender meg adressen din, så blir det perfekt. Men se på den tegningen da. Hallo, den er kul. Den her, vet du. Der er det en sværing. Skikkelig svært papir. Skal vi se. Dette er spennende. Det er veldig, veldig spennende. Du, hilsen Jesper, forresten. Det glemte jeg å si. Åh! En tegning til Alacho. Med en YouTube-logo. Og en PlayStation eller en Xbox, jeg vet ikke helt hva er. Til Alacho, du er et supergamer. Du gjør... Du eier, tror jeg det står. Du har en god server på Minecraft. Sjekk gjerne ut serveren min, folkens. Kan jeg få autograf? Send den til Jesper. Du skal få, Jesper, du skal få autograf, men jeg må ha... Da må jeg ha en konvolutt og frimerke, så jeg kan sende deg det. Men tusen takk for tegningen i hvert fall, og tusen takk for brevet. Det setter jeg stor pris på. Jeg lurer på om jeg skal åpne ett til. Det er en del flere brev her, men du kan jo, hvis dere vil, like videoen. Hvis dere vil se mer av sånne postboksvideoer. Det er sikkert 6-7 brev til her, og jeg kunne tenke meg å åpne alle sammen, men jeg tror ikke jeg skal gjøre det på denne videoen. For jeg har lyst til å lage en video til. Så hvis dere har lyst til å sende meg mer brev, så go for it. Postboksen står nede i beskrivelsen. Her var det enda et nedteipet brev. Det blir mange av de. Hvorfor legger jeg den der? Den skal ligge der, den. Sånn. Skal vi se. Nedteipet brev. Here we go. Siste brev. Siste brev. Det er et... Åh, det er konvolutt. Det er konvolutt med adresse. Den skal du få. Lars Andreas. Det skal jeg sende ASAP. Samtidig så ligger det en tegning, tror jeg. Se der, se den kule tegningen. Tusen takk, Andreas. Veldig kult. Og så ligger det også et brev her, som jeg skal spare på. Og lese. Sist, men ikke minst. Shoutout til kanalen Kasper og Larsan. Tusen takk for brevet. Det setter jeg veldig stor pris på. Og shoutout til dere. Så, folkens, beklager at jeg ikke åpner alle brev, men send meg gjerne mer, så skal jeg lage en enda lengre postboksvideo. Dette var bare en smakebit av hvor mye moro vi kan ha det med brev. Så send meg gjerne flere brev. Beskrivelsen, postboksen står nede i beskrivelsen. Jeg setter utrolig stor pris på det. Lik videoen hvis du vil se mer av postboksvideoer. Dislike videoen hvis du ikke vil se mer av postboksvideoer. Abonner på kanalen hvis du ikke har klokka. Kommenter gjerne under hvis du har noe på hjertet. Snakkes vi i en senere episode. Ha det bra. Alacho out.